Hei, og velkommen til Brettspill med Takeras. Denne episoden blir ganske lang, rett og slett fordi det er et stort spill. Det handler om Galaxy Defenders designere. Så de som har laget dette spillet har kommet med en sånn spirituell oppfølger. Og det spillet heter, stole ganske det også, Sword and Sorcery, Immortal Souls. Denne videoen her blir, som sagt, lang. Jeg kommer til å gå gjennom en del detaljer i spillet her, blant annet oppsett av scenarioet og en del av de handlingene kan gjøre. Og litt av reglene og scenariene, for rett og slett fordi at det er et såpass stort spill. Og jeg synes det er viktig for deg å forstå forskjellen på disse to. Så hvis du er tilhenger av Galaxy Defenders, trenger du da å ha Sword and Sorcery, for eksempel. Eller hvis du ikke liker Galaxy Defenders, liker du Sword and Sorcery. Jeg vet ikke om jeg har fått svar på det siste spørsmålet, men du får i hvert fall vite hva dette her handler om i detalj, hvis du er kjent med Galaxy Defenders. Så, Sword and Sorcery, Immortal Souls. Som sagt, lang video igjen. Derfor har vi en sånn inndeling her på siden, som viser deg hvordan du kan hoppe fram forbi de forskjellige tingene. Jeg forklarer litt sånn pluss og minus underveis, men det er jo konklusjonen som er viktig da. Men hvis du har lyst til å få med deg alle meningene mine, så må du nesten se hele videoen. Men det er litt over en halvtime, så jeg skjønner godt hvis du skipper. Ok, nok prat. Vi hopper rett på intro. Hello! For å vise spillet, så skal jeg sette opp det første scenarioet, så jeg kommer til å gå trinnvis gjennom de forskjellige punktene vi må gjøre for å sette opp et scenario. Og da blir selvfølgelig det første questen av en 8 questers kampanjebok som er med i akt 1, som du får kjøpt i butikken. Da sjekker vi hva som er inne i den boksen. Du får en fin bunke med brikker her, som er dobbeltsidige, som brukes da til alle scenarioene. Og du får veldig mange forskjellige monstre, og veldig mange av de har hver sin positur. Her er det litt forskjell på hva de har i hånda. Hodeskaller på den ene, ingenting på den, og en brennende hodeskaller på den, for eksempel. Så det er tre typer positurer. De blå har en type, eller en av hver, mener jeg. De grønne har en av hver, og den røde er da unik, i dette tilfellet her da. Dette er figurer fra grunnspillet som jeg har malt. Her er for eksempel orkene. Det er også blått, grønt og rødt. Grønt, det er de enkleste å slåss mot, de blå er på en måte litt vanskeligere, og de røde er sjefene, så de er alltid bare en av de. I alle fall i grønnpakken. Her er det også forskjellige positurer, og så har du noen som har skjoldet på ryggen, mens andre har ikke skjold på ryggen. Og så har du han her, som har to økser og skjold på ryggen, men de er alltid litt forskjellige fra de andre litt lavere ranking. Og her har vi da de såkalte sjørøverne, eller kjeltringene, som går da med sånn scimitar i hånda si. Og igjen, en unik rød mann med hatt på i det tilfellet her, eller så har vi de andre her. Disse her er ganske nasty i spillet, altså. Jeg synes nesten de grønne er litt skumlere enn de blå, hvis disse her har en såkalt charge tilgjengelig. Men, det er disse figurerne. Her er gremlings. Disse her kommer til å se mye av i begynnelsen av spillet. Det er de som er hovedfienden. I tillegg, disse her går og stjeler penger fra dere. Og det er fryktelig, fryktelig fælt å miste en tilfeldig mynt. Men, disse er igjen blå, rød og grønn. Og den røde er skikkelig versting. Disse her er sånn spesielle at hvis du skader dem, eller dreper dem, så tar de skade tilbake igjen fordi de har pigger på seg. Det er skummelt. Men, vi er også sjefer. Den sjefen her er lilla, ser du, på sokken. Og er en av de større fiendene. Prøvde å få til litt sånn blank kappe her, og jeg tror jeg klarte det ganske greit. Veldig stor og skummel figur. Og det samme kan sies om denne her. Denne ser litt skummelig ut. Jeg vet ikke helt hva du synes er skummelst. Men, hvilket heltespill er vel komplett uten helter? Her har du en magiker, du har en dvergkriger, en menneskekriger, en ranger, Legolas, og en tyv. Disse to er ganske like, men han her er en cleric. Så han er ikke like flink til å slå fast som han krigeren her. Og han er også flink til å ta imot skade hvis han går med skjold. Hvis du er på Kickstarteren, så har du fått to kopier av hver figur. Jeg har bare en kopi av hver figur. For det er du kan spille med samme helten, men to forskjellige farger. Jeg har da valgt en farge på hver helt. Men det har vært mye kulere å ha en kopi av figurene for å få en ny farge. Og så har vi Fenrir. Oi, den går bak her. Der. Dette er en hund som du kan få, som tilhører Legolas her. Veldig nyttig å ha. Og du får haug med kort i spillet. Så det du ikke får med i butikkutgaven, det er noe å ha kortene i. Som pose eller noe, det har vært veldig kjekt. Så, da har jeg gjort min egen løsning, funnet en eske for en annen expansion. En biltema med plastikkboks, og jeg har limt sammen noe pappgreier her. Men denne løsningen fungerer fint for meg, og du ser at de står vertikalt, så det er lett å finne også. Men det er mange kort, det ser du. Og heltene ser sånn ut.
dette er Legolas-typen, og på andre siden så har du den. Så du ser det er litt forskjell på fargene, men mer markant er kanskje han her, krigeren her. Fra å være helt svart til å være blå og med sølv. Så derfor er det litt kjedelig å ikke ha to kopier av heltefiguren. Så de ligner ikke så veldig. Med spillet får du selvfølgelig med regelhefte. Og det er tungt. Skulle tro det i hvert fall. Det er veldig mange sider, og du ser det er massevis av punkter på hver eneste side her. Men veldig mange illustrasjoner som tar veldig mye plass. Og jeg setter stor pris på at de har gjort det. Og det er kategorisert med at en blå side her, det handler om en ting. Mens en grønn side handler om en annen. Og, nei, det var ikke grønn, men det var grønn. Og til slutt så har du rød, som omhandler det tredje temaet. Heldigvis så finner du også en innholdsfortegnelse her, som du kan fort slå opp i. Men du bør vite litt hva du ser etter, for det går ikke alfabetisk her, det går på etter kategori og sånt. Reglene er gøy å lese, for alt er logisk og systematisk, men det er en bok jeg kommer til å slå opp ofte i, for det er veldig mye her. Det skal ikke stikke under stol og si at det er lite her, så det er det ikke. Det er veldig, veldig mye, men det er mye logisk også, så når du først sitter, så sitter det godt også. I tillegg så har vi en storybook. Denne viser da alle scenariene som finnes med egne regler her. Og det misliker jeg litt. Noen regler står her som ikke står her. Og av og til slår opp i denne boka her, så finner jeg ikke svar på det. Jeg leter litt febrilsk etter svaret, og så er det i denne boka i stedet for. Jeg synes det er litt teit at jeg enten ikke har valgt å duplisere det som står her i regelboka, men har noe eget på scenariene. For jeg tipper dette her kommer til å gå igjen i de fleste aktene også. Men litt sånn bakgrunnshistorie. Og så har vi akt 1, quest 1. Jeg skal ikke gå videre. Og her nede ser du, står noen story events og waypoints. Dette er spoilers, men jeg skal ikke spolere noe nå, jeg skal bare vise boka. The Book of Secrets. Her står det story event, paragraf 1-1. Da åpner vi boka på paragraf 1-1, og så leser vi det som står der. Book of Secrets, den inneholder veldig mye valg som gjøres, og basert på tidligere valg i tidligere quests, så skjer det hendelser. Så det er også basert på hvilken om dere spiller med gode eller onde eller kaotiske helter. Så det som skjer her, det er veldig uforutsigbart, og du vet ikke hva valget ditt kan ha å si i fremtiden. Så jeg liker det veldig godt. Og til slutt så har vi en enkel handout, som viser sånn. Den er veldig kjekt og handy å ha, du ser at det er ganske mange punkter, bare på sånn en quick look up, så å si. Men den forteller deg det du trenger å vite om de statusene her, som det er stort det jeg bruker det til, for jeg glemmer alltid de detaljene. Også hvis det er noen spørsmål om kampsekvenser, står det også her. Men først så leser vi historien. Den er litt vag til å begynne med. Du skjønner kanskje ikke helt hva som foregår, men det er litt av hensikt nå i spillet. Etterpå så kan du velge å spille denne eventyr her som sånn standalone, men jeg kommer til å lage en kampanje nå, så vi ignorerer det først og fremst, men akkurat nå så er det et fett om du tar standalone eller ikke, for du begynner med null av alt. Og så må jeg finne fiender som står beskrevet her. Disse tar da og stokker sammen og legger klar. Deretter tar du eventdekken, altså begivenheter som skjer. Og da tar du dekken her, og så finner du fram det tallet som står oppe i hjørnet som matcher da med det som står. Så vi begynner bak oss da med 8 og 11. Og så stokker disse to. Det er kjempekult å stokke to kort, ikke sant? Og legger de underst. Og så skal vi legge 18 oppå der. Og så 6 og 9 skal stokkes sammen, og så 14 oppå der igjen, og så 5 skal starte i spill. Og det som er i spill, som er natt. Natt og dag så legger jeg på siden av dekken her. Vanligvis så ligger kortet oppå for å vise at det er aktivt, men nå skal jeg legge det på siden, og så har vi en spesiell regel her. Denne regelen her er super lett å glemme. Det står her, husk å lese det som skjer på natta. Det som skjer på natta, det er at i løpet av natta, så skal hver angrep utført av heltene ha minus 1 i angrep. Det er så utrolig lett å glemme første gang man spiller spillet, og så er det liksom en regelhet i begynnelsen. Så det kan være nyttig å legge på en minusmarkør for å indikere til alle heltene at det har et minus 1 på angrepet. Den bør alle heltene få en kopi av. Brettet tar ganske stor plass. Du ser det er liksom helt rundt her, og det er mye død plass akkurat på det området her. Og det synes jeg kan være litt sånn plagsomt med tanke på små bord. Men
Det er noe så. Det er alltid en løsning på det. Vi kan alltid legge noe her, noe sånn fiende dekken eller eventdekken. Det er alltid plass til noe, eller tokens. Altså, vi kan bruke plassen til noe, men det er litt sånn trangt for enkelt av og til. Men vi trenger da å legge ut dører. Vi har en dør der. Vi har en dør der. Nei, der. Og vi har en dør der. Det er to typer dører å spille. Vi har en ulåst dør og en låst dør. Du trenger ikke nøkkelen for den låste døra, men du må bruke en mye mer tid på å åpne den enn en ulåst dør. Men en ulåst dør har en negativ effekt med seg, og det er at de er feller ved seg. Men det var dører. Ellers så finner vi bare det som står i regelheftet, eller i questheftet, og finner de brikkene som står nevnt der. Setter ut sånne waypoints, som det. Ta nummer 3 og 4 og stokker de. Opp, opp, opp. Så legger vi de en der, og en der. Og så har vi sånne Resurrection Shrines. Og så finner vi frem disse spawn tokens her, basert på antall spillere. Og det er da, som du ser, det er en sivil. Vi har 4 gremlings og en double gremlings, eller monster heter det. Disse legger vi da ut på de designerte plassene. Tilfellige scenario her, så har vi en token til over oss. Den skal vi ikke se på. Det kan være en sivil, eller det kan være monster, eller double monster. Det vet vi ikke. Men du så, det er ikke alle de plassene vi setter ut en brikke. På kartet så står det 2 ikoner her. Den ene står 2+, og 4+. Så 4+, det er antall helter som er med i spill. Vi er 3 helter, det tenkte scenario her. Så bare en brikke kommer ut. Samme gjelder denne. Og her skulle det også vært en til brikke, men bare 2 i det tilfellet her. Så, da er det meste satt opp. Det som mangler nå, det er å finne monsterkortene, de store monsterkortene her. Disse her forklarer hvordan monsteret beveger seg og tenker i spillet. Det er sånn kunstig intelligens som står og skriver her. Det tar vi etter hvert. Og så var det en ting som brukte litt tid på. Her står det der begin, greit nok. Og så er det SE1 og SE2. Jeg kan ikke fatte og begripe hva det var for noe. Her står også her. Og så er det tokens. Det er masse tokens jeg skal bruke i kartet. Og SE1 og SE2, hva slags token er det her? Jeg trodde jeg hadde mistet noe, men nei da. Det viser å være eventkort. At eventkort, story event 1 skal legges her, og story event 2 skal legges der. Det skjønte jeg ikke. Så det var litt plagsomt, så det sto ikke i reglene, men det sto i scenarioheftet. Så finner du disse brikkene her, stokker de, og så velger du å legge det over på kartet, og det samme gjør du med kistene, og legger de på kartet. Da har du disse to spawn-gatene her, som du kan få nye fiender på. Snu den ene sånn, legger den der, og den andre her. Og så velger dere, eller allerede har valgt, helter. Og hver spiller får da en hver sin helte-sjablong, som dette her. Og så må dere sammen velge om dere skal spille gode eller kaotiske. Dere kan ikke blande dem. Det kan være neutrale, men ikke begge deler. Så jeg tror det er sånn her som er kaotisk, og så er det dette her som er gode. Og så tar hver spiller en matchende hjul her, med de matchende ikonene, du ser den altså tosidig. Og så setter man hjulet til å være 1 på toppen der. Det viser da at denne spilleren her har 6 liv, han har 1 angrepshandling å gjøre, han har 1 vanlig handling å gjøre, og han har 1 power som han begynner med. Hjulet legges på toppen her, sånn, og så finner man kortene. Og spillet kommer med 2 kort, en til hver type helt, og velger da den gode helten tilfellet her, og legger den sånn. Og så må man finne powers. Man kan finne 1 power blant hele powerdekken til Ekaros tilfellet her, men man må passe på at han ikke overskrider rank her, altså level 2, og han er nå level 1. Så hvis han tar en ability som krever level 2, så får han ikke brukt denne egenskapen. Så det er viktig å velge riktig her, og disse her har veldig stor påvirkning på hvordan spillet går. Så velg med omhu. Kanskje du velger feil første gang, for det høres kult ut, men så vet du ikke helt hvordan spillet fungerer. Men vi tar en egenskap og legger der. Her må du også merke at på kortet så står det her, dette er en nøytral ikon. Hvis det er bildet av engleikon her, så kan ikke han kaotiske krigeren bruke det, og motsatt. Hvis det er bildet av svarte vinger her, så kunne ikke denne helten her ha brukt denne egenskapen. Så det gjelder for alle heltene. Legolas-helten, han er nøytral, så han kan egentlig ha alt for begge sine type helter. Og så kommer det en ting. Du begynner uten utstyr. Du
Det står ikke spesifikt i reglene at du gjør det, men jeg synes det burde det, for jeg har brukt litt tid på å finne ut, skal jeg ikke begynne med noen ting? Har jeg ikke våpen eller noe sånt nå? For det ligger jo i kortene her at det skal begynne med ting, men det gjør man altså ikke. Så dette er det man begynner med, rett og slett. Veldig spesielt at det ikke står spesifikt i scenario 1 at du ikke begynner med noen ting. Men ok, du er klar til å gå. Hver spiller får sin aktiveringsbrikke, som er farge for å si at de er klare, og den andre for å si at de ikke er klare. Det har de brukt denne runden. Terningene er greit å ha. Det er akkurat nok til at det holder til rundt bordet, så du skader ikke å skaffe flere. Så må du ha en enemy power deck som kan godt ligge klart her ved siden av fiendene, for mange av fiendene kan boostes opp til å bli sterkere. Og du trenger også en emporium-dekke og en skattedekk ved siden av, men du kan også ha det bare i esker, sånn som jeg har. Eller legge det klart på bordet. Og til slutt, sett ut helterne i startområdet her. Og så begynner man. Hva kan helterne gjøre på sin tur? Vel, som en vanlig dungeon crawler, så kan de bevege seg, de kan slåss, og de kan aktivere gjenstander. Jeg glemte å sette på døra der. Alle helterne kan også bevege seg. Her ser du på helterkortet, så står det nå tre bevegelser. Ups, tre bevegelser. Så alle kan bevege seg. Så han kan gå 1, 2. Hva som er forskjellen på området her, det er da grafikken som bestemmer. Men i tillegg så har du også disse X'ene her som indikerer at den X'en her det er ett område. Den X'en er et annet område som er da mot X'ene her. Så de X'ene hjelper oss til å differensiere zonene. I tillegg så hjelper de oss å tegne hva du kan se. Så hvis du står her, så tenker du en strek herfra til midten til der du skal se etter. Sier du skal se hit, til bare en strek sånn. Så lenge du ikke krysser en sånn solid svart linje som det, så kan du se. Så det er veldig enkelt. Men Ekarus, han går da 1. Og så skjer det noe, for her har vi en waypoint 1. Så jeg ikke forteller hva som skjer nå, men jeg skal bare ignorere den og gå videre. Men akkurat nå må jeg sjekke i The Book of Stories og lese det som står der og følge instruksjonene. Men jeg går videre, 2. Og så har vi en ulåst dør. Da kan jeg bruke en gratis handling på å gjøre det. Så den gratis handlingen kan gjøre så mye du vil. Åpne. Det er en ulempe med å åpne sånne dører som det, det er at du må trekke et fellekort når du gjør det. Så trekker vi det øverste fellekortet, som da sier Unless Save. Og da har vi det Save-symbolet som jeg startet tidligere her. Du må trille et lynstjerne i tilfellet hans på en blå terning. Han klarte det ikke, så da feiler han. I tillegg så står det da Each hero within two areas, så to områder fra den døra, så det er 0, 1, 2. Så hvis det står en helt der også, når det skjedde, så måtte han helten også trille en save med sin verdi. Hvis en av heltene feiler, så må vi lese den negative effekten her. Og tilfellet nå, så sier det knocked out. Og knocked out i spillet her, det høres litt feil ut. For du blir ikke slått, du besvimer ikke, du blir bare slått ned på bakken. Og det å bli slått ned på bakken, det gjør at du teller mindre rustning. Og du teller som mindre helter på samme område, som også er viktig i spillet her. Men det er ikke farlig, han har enda 1-2, han kan bevege seg igjen, så han kan bare reise opp og gå siste skrittet her. Ulempen nå da, det er at vi har line of sight, altså du kan se området her hvor det er en fiende markør. Det betyr at når han går inn dit, så må vi snu den, og der er det en fiende. Så da må vi trekke en fiende kort fra fiendebunken her, trekke det øverste, og det er da en blå gremlin. Og her har vi et lite problem. Spillet kommer nemlig med to blå gremlings. Hvordan skal du fortelle forskjellen på dem? For det finnes to kopier av kortet også. Så hvordan skal du vite at det er den, helten, den fienden eller ikke den fienden? Vel, i begynnelsen, før jeg malte figurerne, så sa jeg bare at ok, her er det to blå prikker over navnet. I motsetning til den andre gremlingen her, som bare har én blå prikk over navnet. Så ikke på den siden. Så jeg sa at den med to blå prikker, det er han som har steinen i hånda. Den med én blå prikk, det er han uten stein. Men jeg har da malt en prikk, en prikk for den ene blå prikken, og to prikker for to blå prikk. Og det synes jeg er helt rart at de ikke har implementert i spillet, i og med at de hadde det i utvidelsene til Galaxy Defenders fra samme selskap, og samme skaperen, at de ikke bare fikk med klistermerket med en gang, for det er akkurat samme problem i det spillet. Men det løste da, i mitt tilfelle, med maling. Men, den fienden her har da forskjellige ting. Han har et symbol her oppe som sier at hvis han kan velge flere fiender, eller helter, så går han etter den rikeste. Her står det slash minus en skade. Det vil si at hvis noen angriper mot monsteret med et sverd, som er slash-egenskapen, så gjør du mindre skade mot han.
Her er det helsa til venstre. Hvis du klarer å skade den til 4, så dør han. Og dette, i bunnen her, så står det gjerne belønninger. Dette er en sånn soul stone som brukes til å levele opp heltene. Dette er typen venstre, som er D for dexterity. Og her har vi et symbol som betyr en fiendekraft. Så da trekker vi en fiendekraft fra den enemy powerbunken her, og legger den til. Så vi har act 2 og act 1. Nå er det bare act 1, siden det er base game. Og legger den sånn. Så for nå, for alle vanlige angrep, så er det fire 2. Og hvis du trekker en gambling, så er det også en ekstra skade. Denne fienden skal da designeres til den aktive spilleren, hvis mulig. Og det er viktig å fordele fiendene blant heltene. Blant annet så blir helten ansvarlig for å aktivere den fienden når det skjer, trille terning og sånt nå. Men også for å spre ut fiendene, sånn når det skjer en hendelse, så kan du ikke bestemme rekkefølgen for monsterene, for det bestemmes ut fra rekkefølgen på spillerne. Men, vi er nå her. Det står et monster, det er en toer der. Vi fjerner det markøren sånn. Og så har han fremdeles en ting å gjøre. Han kan bruke en handling på å løpe bort dit. Men da har han brukt den ene handlingen sin. Så kan han bruke en angrepshandling på å angripe den. Hvis han hadde en handling til overs, så vil jeg sterkt anbefale å bruke fokus. Da tar du rett og slett en sånn en pluss en på våpenet ditt. Og det er fort gjort å glemme det i begynnelsen i spillet, hvis du har lest reglene en gang. Fokus er veldig viktig å ha. Men han brukte jo en action, en handling på å gå dit, så han kan ikke ta fokus. Så la oss si at han har et våpen. Han har våpenet der, og så har han for eksempel den rustningen der. Så ser du på våpenet. Dette våpenet har et sverd på den siden, som betyr at det må brukes som hovedvåpen. Ellers har du for eksempel en kniv, som kan brukes som hovedvåpen, og eller som offhand-våpenet. Og så har du andre våpen igjen, som krever begge hendene, som typisk den her, en bue. Sverdet der, det krever begge hendene, så du kan ikke ha en bue og skjold samtidig. I hvert fall ikke på det, du kan ha det i ryggsekken. Men, du gjør denne, og husk, vi har enda minus 1 på grunn av at det er nattfasen, bort å glemme. Så, vi har en, oi, feil side, det er forged-siden, og så er det en vanlig side. Stash er de våpenene man først får tak i. Du kan bruke penger på å gjøre en sterkere midlertidig. Men, minus 1, vi har to røde terninger, triller de. Ok. Da ser du her, vi har to lyn på terningresultatet, og vi har lyn her nede. Hver lynegenskap kan brukes én gang hver per kort. Så jeg kan ikke bruke to lyn om på å gjøre to SS-kade, men jeg kan bruke et lyn på å trille om en terning. Det føler jeg ikke for akkurat nå, jeg synes det er et greit resultat. Så det er treff, og treff, og minus treff. Så vi har to minus en, som er en, og hvis vi ser på fiendekortet her, så har han ingen rustning. Men han er svak, er sterk mot slashing, som tilfeldigvis er slash. Så akkurat nå har vi 1, 2, 1, 0. 0 i skade. Det var ordentlig teit. Så det er combat action. Etter at helten har gjort, så trekker han en sånn encounter-kort. Og den sier da, aktiver to fiender. Og da begynner vi med aktiv spiller, aktiverer han sine fiender først, og så går vi rundt bordet. Og, vi har bare én fiende på bordet akkurat nå, så det står Activate two enemies, ellers Spawn two enemies. Men så lenge vi kan delvis oppfylle den øverste her, så er det greit nok. Og nå kunne vi delvis aktivere to, for vi aktiverte én, tror vi gjør det. Og så når vi har gjort det, så går turen ferdig. Men da må han sjekke her på angrepet, og da bruker vi dette kortet som viser hvordan denne monsteren oppfører seg. Så det er en blått kort, for det gjelder for begge prikkene. Her så står det rekkefølgen på ting. Først og fremst, hvis det er flere helter å angripe, så går han etter den rikeste. Så sjekker vi her. I samme område, altså område 0, så går han, så angriper han. Så hvis det var sånn, så vil han angripe etter den rikeste. Og hvis det er enda en uavgjort, så går han etter den som har fått mest skade til nå, eller har minst liv igjen. Hvis det var sånn, så sjekker vi, ok, det er ingen ved siden av på 0. På 1, 2, 3 da. Da har vi 1, 2, 3. 1, 2, 3 for eksempel. Ja, kanskje, men du teller ikke helter du ikke kan se, og han har ikke line of sight bort til den helten her. Så da ignorerer vi han helten i hvert fall. Da er det bare han som er nærheten. Men han står der, så 0, det er attack with claws. Da ser vi claws her nede, to røde terninger, og du ignorerer en av armoren. Armor er veldig fint i spillet, for det annullerer automatisk et treff mot helten. Men det er to reterninger.
Det var 1-2. Ingen lyneffekter på kortet her. Så to treff. Ignorer en armor. Da sjekker vi rustningen til Ekarus. Så her, han har en armor, så normalt så han kunne ignorere ett treff. Men vi ignorerer den armoren i tillegg. Så har han opp til tre terninger. Så en blå terning per treff, opp til tre. Akkurat nå var det to treff som gikk gjennom, så to blå terninger. Skjold er greit. To lyn kunne fått et skjold, men det har vi ikke. Eller så ett lyn, trill om en terning. Ja, da gjør vi det. Ok, men jeg kan ikke aktivere den en gang til. Så en treff gikk gjennom. Det var litt dumt da. For det betyr at det står her på fiendekortet at hvis han gjør en skade, så skal han også stjele en mynt fra helten, hvis mulig. Hvis ikke, så stjeler han mynt fra det området han står på og hiver ut av spill. Men en skade, det er ikke så aller verst. Det verste er kanskje pengen du mister. Nå er det lenge siden jeg har hatt en gjennomgang av spillet på denne måten her, men akkurat i Sword & Sorcery så er det så mye å tenke på at jeg tenkte at ok, nå skal jeg hjelpe deg å komme i gang med dette her, for det er så mye å glemme. For eksempel så glemmer du gjerne at fienden har rustningsdreper, eller at fienden er svak mot, eller sterk mot slashing, altså. Det er liksom mye begreper å tenke på i spillet, og mens jeg snakker nå så merker jeg at jeg tenker og en ting og sier noe annet. Det er fordi det er så mange begreper i spillet. For eksempel den her gamlingen som har slash minus 1. Det betyr at han er sterk mot slash. Altså, vanligvis han tenker minus, så er han negativ, altså han er dårlig mot slash, men her er det motsatt, du gjør ekstra skade. Så ja, jeg ser logikken der, men jeg føler bare det kunne blitt presentert på en annen måte. I tillegg så har du kampsystemet. Kamp er jo greit nok. Du triller terning, og så ser du på resultatet, og ser hva som skjer. Men i kamperenninger så har du forskjellige typer forsvar. Angrep er greit nok, du har treff. Treff og ikke treff. Og så har du noe som heter for lethal, som ikke er treff i seg selv, men som kan konvertere treff du allerede har om til noe som heter for lethal, som da penetrerer rustningen. Men rustningen har du flere typer av. Du har rustning på sånn armor, du har rustning som er i form av skjold, skjoldsymbol, og du har rustning som magisk skjold. Og så har du noe som heter Knocked Off, som reduserer det ene symbolet, men ikke de to andre. Og i tillegg så har du de blå terningene, som kan også generere forsvarssymboler. Angående kamp, så har du mange forskjellige ting å tenke på. Det er liksom de blå terningene, du har skjold, du har rustningen, og magisk skjold i tillegg. Så det er fire ting å tenke på der. Så har du angrep, som er hits, greit nok, men så har du lethals. Lethals, de oppgraderer eksisterende hits, så det er ikke noe hits i seg selv. Og noen av disse lethalene, de penetrerer noen av disse tingene her. Hvilke, det må du nesten finne ut av selv. Og hvis du er knocked out eller knocked off, så er det et par av disse her som også går vekk, men det er kun armor. Det er så mye, det er så overkomplisert, hele kampsystemet, føler jeg. Det har så mange forskjellige symboler som gjør egentlig det samme. Skjold, blå terning, magisk skjold og rustning, de gir akkurat samme effekten. De stopper treff, enkelt og greit. I descent så har du rustning, så du hit treff. Ja. Og så har du noe som heter piercing, som betyr at du går gjennom. Ordet piercing betyr gjennom. Så de ignorerer rustning. Jeg teller tre, som vi akkurat nå. Kontra... Jeg husker ikke. Men ok, du kommer inn i det, men det er skikkelig sånn... Bare følg dette enkle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 combat-systemet, i stedet for å følge det enkle 1, 2, 3-systemet. Det er så mange ekstra steg her som virkelig kan være vanskelig å få grepen på. Og så går det en stund, og så tror du du vet det, og så plutselig ikke skjer noe nytt som... Ok, plutselig nå så ignoreres det, og her har du slash som plutselig er en faktor ekstra må tenke på. Så, det er så mange faktorer bare for å gjøre et slag. Og så kampsystemet tar litt lengre tid enn det burde gjøre i spillet. Men det er stort sett det mest negative jeg har om spillet, det er kampsystemet. Og ja, det tar litt tid. En sesjon med fire helter, det kan godt ta fire timer per quest eller scenario. Det spørs jo hvor mye diskusjon du skal gjøre rundt bordet, men også kampen tar veldig lang tid. For du må hele tiden forklare hvordan kampen fungerer, og så må du hele tiden ta hensyn til antall helter som er i et område kontra antall fiender i samme område, og så må du ta hensyn til effekter du har på, pluss og minus effekter, ta hensyn til det, ta hensyn til det. Det er sånn, du sitter og teller, ok, 1 pluss den, pluss den, pluss den, pluss den, pluss den.
Pluss den. Trilletrening. Ok, ok. 2 pluss den, pluss den, og så teller du igjen. Det går gang på gang. Så det er litt sånn irriterende med kampen, men kampen er også veldig tilfredsstillende å få det til. Det er så mange ting du kan gjøre og booste og sånt, selv om du får flere powers, at det er alltid noe spennende å bidra med i spillet. Ja, ikke alltid. Den helten her, den Rogan, har jeg enda til gode å se nytten med. Den er svak, gjør lite ut av seg, og frem til den level 3 i hvert fall så ser jeg null nytte med den her. Og den er skikkelig i veien rett og slett for gruppa. Den bidrar ingenting, i hvert fall ikke som jeg har spilt med. Men de andre helterne er veldig gøy å spille med. Særlig du kan ha Fenrir som går rundt og bare kikker og lager leven. En Maika som kan hive svære trolldommer, sånn Ring of Fires. Og en her som bare løper inn og slår til med sverd og gjør massiv skade på et enkelt monster. Litt avhengig av hvordan du bygger karakterene. Og dvergen som kan også slå skikkelig hardt fra seg, men kan også helbrede. Helbreding i spillet her er så utrolig viktig! Du må ha med en helbreder noe slag, for det å få... Han har 6 helse i begynnelsen, han helten her. Og hvis han får 3 skade etter første angrepet, så tenker du... Ok, hva nå? Så enten ha med en helbreder, eller med healing potions, som du ikke har tilgjengelig til i begynnelsen av spillet, så... Nei, må ha med han, ja. Men så har du at han er ikke så veldig flink til helbrede hvis han er en kaotisk spiller heller. Litt selvfølgelig, men ikke supergod. Ja. Men spillet er veldig engasjerende, og denne Book of Stories, den virkelig godt god innleves i spillet, hvor du må gjøre interessante valg, og de valgene vil påvirke fremtidige hendelser i spillet også. Når det er sagt, i Book of Stories så har du referanser til popkultur, sånn som Pirates of the Caribbean og sånt noe. Problemet med de referansene er at de er så sinnssykt direkte at, ja, det er sånn... I am Groot! Det... Ja. Eller... I am Jack. Captain Jack! De er så obvious, disse referansene. Det er ikke sånn subtile hint eller noe. Nei, her slår de det trynet med disse referansene. Det er litt sånn morsomt kleint. Jeg er ikke sikker på hva jeg liker, men det er litt gøy også å se hva slags teite ting og referansene kommer i fremtiden. Jeg har ikke spilt ferdig spillet enda. Jeg er nå ferdig med Quest 5. Og det er mye her. Altså det, tross for at det er bare mange av det, 1, 2, 3, 4, 5 forskjellige monstertyper, så er oppførelsen utrolig forskjellig, avhengig av om de er grønne, eller blå, eller røde. I tillegg så spørs det jo hva slags enemy power som blir tiltet opp på det igjen. Så monsterne har... Det er ikke så mange figurer, men de gjør også utrolig mye ut av hver eneste figur, og hva de kan gjøre, og hva som skjer i scenariet. Så jeg synes spillet har utrolig god gjenspillbarhet. Og det som er med spillet her, det hinter hele tiden om akt 2, som ikke er kommet ut enda. Du har kort som sier her, for eksempel Enemy Power. Ja, du sier, ja, dette skjer med akt 2, men hvis du kjøper spill i butikken nå, så får du kun med akt 1. Det er voldsomt mye tid i akt 1 som du kan tilbringe, så det spillet er verdig i seg selv. Og det du ser nå, det er kun base game, det du får i butikken, og har malt i. Ellers er det du ser, det er det du får, altså sliver kortene, for jeg synes det er et spill som er verdt å slive. Men, Sword & Sorcery Immortal Souls. Dette er et spill jeg virkelig skulle ønske hadde vært med og kickstartet, for det får så vanvittig mye mer figurer. Sånn, her er det 24 figurer eller noe, og i Kickstarteren så var det 124 figurer. Jeg ser ikke helt poenget med å ha så mange figurer da, for jeg vet ikke hvordan du skal implementere de ekstra monsterne i scenariene. De monsterne her nå, de blir spesifisert direkte i scenarioboka. Så hvordan du skal bytte det ut, det vet jeg ikke, eller om du skal bare bruke de i flere scenarier, for du får med akt 2 i Kickstarteren også. Du får med kulere dører, du får med tykkere papp, og du får med flere helter, 2 kopier av hver helt. Jeg er misunnelig på de som har kickstartet nå, altså. Men jeg var gjesten nå, og så kjøpte jeg oppgraderinger av flere terninger. Jeg har fått tak i de kule dørene og kule kisterne. Så jeg er litt mer fornøyd nå. Du bør også skaffe deg en pose for å trekke, for å få en kritisk skade. Så ja, jeg har jo ikke fått kalt en alt spillet. Det tar jo kjempelang tid. Så jeg har forklart det bare det viktigste, og hvordan du kommer i gang. Og så får du bruke reglene og lære deg spillet på det. Men dette er et skikkelig bra spill. Altså, sammenlignet med Descent, så er dette her mye tyngre spill, det er mye mer interessante valg, og det er mer taktisk enn Descent.
I Descent så synes jeg at antall monstre er viktig å ha, for det rett og slett fordi de er så enkle å regne ut hvordan de fungerer, men her så har alle monstrene har den lange lista her som gjør forskjellige ting basert på avstand, så du må ta hensyn til det, og så har alle monstrene som spesialegenskaper her i tillegg som du må ta hensyn til hele tiden, og så har du hensyn til enemy power, så det er masse variasjon i det som er her. Så, hva kan jeg si om Sword & Sorcery? Tommel opp, absolutt. Dette er et knallbra spill. Som du også kan ha på siden av Galaxy Defenders, for jeg føler det gir en litt annen følelse enn Galaxy Defenders, som er litt mer sånn XCOM og utrolig mye taktisk. Men her, taktikk, ja, men du får med en gang følelsen at dette er en sånn fantasy-sjanger med dungeon crawl, og ja, det er ikke noe XCOM her, det er det ikke. Så jeg liker det veldig godt. Ok, tusen hjertelig takk for at du så på denne lange videoen. Jeg håper du har hatt nytte av denne. Og som vanlig, vend deg gjennom min Patreon-konto på patreon.com/takras for å se hvordan du kan være med og støtte meg i fremtiden. Og du kan også være med og stemme på hvilket spill jeg skal anmelde. Ok, ha det godt!